Hvis en trykker på vis mer på posten på bøkene, så kommer en inn til selve boken. Her ligger det masse forskjellig. Her er det også for eksempel knapper hvor du kan bestille hele serien av Harry Hole. Eller du kan velge å bestille flere av samme forfatter. Hvis du ønsker flere bøker av Harry Hole, så trykker du inn på den knappen. Da ser vi at bøkene ligger etter hverandre her. Her kan en trykke på flere av de. En kan også velge hvilken dato som en ønsker å få bestillingen. Hvis en for eksempel ønsker å få bøken levert med noen dagers mellomrom, så kan en skrive det inn her. Så trykker en bestill. Husk å legge til henteavdeling før du bestiller, hvor du ønsker å hente boken.